的时候都快了。啊。Elveforum består av Sækerelva, Neidaldalsbekken, Hofselva, Frognerelva, Akerselva, Håvindbekken, Alna, Ellingsrelva, Janselva, Gjerselva. Karsten Solvenisen er på Elveforum som har vært guide, men han vil gjerne ha litt mer fri etter hvert. Så nå overtar jeg guidingen sammen med Håvard, som også har vært med hvert år, Håvard Pedersen. Og det er jo noe av det karakteristiske ved Oslo som by, at man har disse bekkene, og at man har greid å holde dem som grøntområder, så du har liksom årer fra marka ned til fjorden, sånn at man har turveidrag, sånn som langs Akerselva, som går hele veien, og man kan følge en historie. Kjenner kanskje bebyggelsen på hver side her, men på 1900-tallet så var jo dette bare jordbruksland rundt her. Småhusbebyggelse og rekkehus og sånn i mellomkrigstiden, og så etter krigen så ble jo dette bygget ut. Og dette bekken som går her, den har jo hatt veldig mange stadier. Det har jo vært bare ravinelandskap, det har vært isdam her også. Blokkene var på plass, så ble det jo fylt ut en hel masse masser ut hit, og bekken ble gravd ned i rør. Sånn at den lå i rør i 50 år da, inntil denne parken ble ferdig, og man fikk åpnet her. Og parken stod ferdig i 2013. Da disse blokkene kom på hver side, så ble det jo laget et slags friområde med ballplass og en badedam nederst. Denne parken er tegnet av et landskapsarkitektfirma som heter Dronninga Landskap, og filterarkitekter har tegnet paviljongen. At dette ligger jo nå i et byutviklingsområde. Håvindbyen, som dere kanskje har hørt om, som skal utvikle seg nedover her. Og da er det jo veldig viktig å få parkene på plass. Dette ble jo gjort selvfølgelig i samarbeid med Vann- og avløpsetaten og Bymiljøetaten. Og de har jo også en egen strategi på dette med å åpne bekker der det ligger til rette for det helst. Ja, de ønsker egentlig å åpne så mye som mulig da. Så begynner vi å gå oppover, og så tar vi noen små stopp under der. Vi har jo da lagt inn der blant annet 40 000 stender, og det er jo for å få en fargerik, noe farger inn, og at det liksom du får følelsen at det er en park. Det er ikke noe terreng som er tilført, men det er blitt veldig bearbeidet. Disse stendene er da plantet opp mot gamlene, sånn at man får utsikt mellom. Så alle nye trær og stender og sånn er plantet opp mot gamlene. Og så er det også plantet en del andre, sånn magnolia og litt sånne eksotiske innslag. Når man skal lage en planteplan for et område, så er det masse møter for å være sikker på at det ikke er feil planter, at det ikke er planter som smitter og sprer seg på feil måte, og så videre. Ja, her står det litt om Bjerkedalen Park, og her ser dere hvordan terrenget var på 1900-tallet. En annen ting som det er lagt opp til her, er at det er lagt opp til at bekken og gangveien kan komme åpent i kulvert under Refstadveien. Nå får vi se om det blir tenkt til det en gang. Bjerkesirkelen åpner på søndag, og det er en turløype som følger bekkedraget oppover til isdammen og videre og tvers over til Krigsskolen og Markaportalen der borte, ikke sant? Og så ned til Bredtvet og så rundt en 11 kilometer lang folkehelseløype. Så kjønner jeg å holde det.
sagt Ruth Heggum. Jeg har bodd I bydelen veldig lenge, flyttet til 1954, for å si det sånn, så jeg jo kjent da, og ikke minst med Brobæk skolelaget og Brobæk skolelagets historie. Det Brobæk skolelagets venner. Vi har det daglige driftsansvaret der, og det ingen lønnsmidler, alt basert på dugnadsarbeid. Og vi leier ut noen parseller da, for å få litt inntekter. Og så søker vi jo bydelen for om litt penger for å ha noen sosiale aktiviteter og så videre. Brobæk skolehage, den på ca. 20 mål. Det mange frukttrær. Nå begynner det å bli veldig gamle og trenger kanskje å få noen nye etter hvert. Og så det bærbusker, og det som sagt vi har jo noen boder der og maskiner og sånt til å drifte hele området. Men vi leier da ut parseller som stort sett på, de fleste på 50 kvadratmeter. Noen på 25 og noen ganske få av de som de tidligste som ble tildelt, da var vi generøse og tildelte parseller på 100 kvadratmeter. Ja, og jeg skal dele ut epler, så vær så god alle sammen. Der står det 2 bøtter med epler. Nisselue! Alle har meninger, og alle vil ha svar! Bortsett fra Hamlet, som lytter tålmodig og dør litt hver dag. De kjenner ikke kjent kultur! Vi kjenner ikke ukjent kultur! Hvem vekst? Hvem tap? Bjerkedalen? Det en del av en langstrakt visjon? Eller det en gudsforlatt dommedagsdal? Hva? Nytteløst. Spørsmålet å være eller ikke. Så hva edelferd? Å tåle til regn av stein og piler en bitter skjebne sender imot oss? Eller å trekke sverd mot et hav av sorger og gjøre slutt på dem og dø og sove. Det bare det å si at søvnen slukker all hjertekval og de tusen sorger og kvaler kroppen arving til. Hvor inderlig man higer etter denne slutt og dø og sove og kanskje drømme. Altså, der låsen. For hva vil vi drømme om I dødens søvn når disse støvets lenker kuttet? Det den tanken som stanser oss. Det den tanken som gjør elendighetens liv så langt. For hvem vil orke tidens hugg og hån? Tyrannens overgrep. Det knuste hjertets kvaler. Lovens treghet. Embetsmanns hovmod og alle de spark som langmodig ånd for av åndløsheten, hvem vil orke dette om han selv
på en måte å fri seg fra det hele med en liten dolk. Vent! Vent! Rennende vann kan gjøre urett rett. Se! Så dynamisk, energisk og lekende lett. Området har potensialet. Mennesker fra hele verden som er samlet på ett lite sted. Festival! Festival! Et arrangement som sparker hverken opp eller ned. Festivalsjef Hamlet i samarbeid med Håvind Bekken. Fra isdammen i nord til Bjerkedalen i sør. Gå foran, Hamlet! Det gjenstår bare en liten nøtt. Bekken, den renner ikke like åpent, lekent og lett. Andre steder enn her. Tenk på det, så tenker jeg på mitt. Jeg har også hatt arbeidet mitt i Oslo kommune skogen i drøyt 40 år. Mesteparten av tiden som oppsynsmann. Jeg er jo Bekkedalen. Og Bekkedalen er en ganske ung dal egentlig. 10 000 år gammel, omtrent. Det er ikke noe alder for et landskap. Men for inntil 10 000 år siden så var landet vårt dekket av is. Den siste istiden. 3000 meter tykk is lå jo over landet vårt. Og den klemte jo landet vårt ned akkurat på samme måte som vi klemte av Madrassen når vi legger oss om kvelden. Og når da den smelta, så gikk det jo med landet som med Madrassen for opp igjen når vi står opp. Men landet bruker det igjen lang tid på å gå opp igjen. Fordi at landet er tungt, mye stein, mye fjell, det spretter ikke bare opp igjen fra Madrassen. Landet stiger faktisk fortsatt. Men rett etter siste istid, om følge av at det klemte landet, så var da øvre havgrense ca. 220 meter høyere enn det er i dag. Strandlinja lå omtrent ved Tonsenhagen skole, for å ta noe her i nærheten. Og vi passerer også strandlinjen like nedenfor isdammen senere i dag. Det gjør vi. Men denne isen, den bevegde seg, den var som en bulldozer og dro med seg løsmasser og la ned i dagsøk. Og når all den isen skulle smelte, det ble jo enormt med smeltevann, som også tok med seg, vasket med seg jord og la ut der det møtte stille vann. Da sank den til bånd. Her var det liv med fiske, tang og tare og hva det måtte være for noe, som ga veldig god næring. Det er jo forklaringen på at det her er mye jord med tett i tett, flott løvskog. Du ser rundt her, i motsetning til de skridende berglabbene ser høyere oppe i skogen. Men Bekkedalen har også en historie etter det. Vi gikk forbi noen sånne der små søyler nede her, hvis noen har merket til det. Det var Ryes sykkelklubb som hadde klubbhuset en gang i tida. Det har også bodd uteliggere nede i Bekkedalen også, og mange andre steder i områdene her. Men på midten av 70-tallet så ble det virkelig dramatisk. Øvre delen av her var bygd som søppelfylling av flere, og noen gikk og klødde seg i hodet og så på gateparkeringen rundt omkring her, og tenkte sånn at vi bygger et parkeringshus i Bekkedalen. Der er det bare forsøpling allikevel. Andre igjen tenkte at de kjære vakre vennene, dette her er jo en idyll. Det går en sti her fra før, og du ser kom der. Det er faktisk hovedkloaken fra boligområdet oppe her, som i sin tid ble gravd ned for hånd nedover her. Men de så rundt der sånn og tittet. Botanikere kom ned her og fant ut at det her var det over 100 forskjellige plantearter. Mer enn noe andre steder rundt omkring. Det hele tatt en botanisk perle. Og dermed så ble det satt i gang enorm dugnad på frivillighet og få renset området for søppel,
mens parkeringshus tilhengerne, de ga seg ikke med sitt. De fikk gjennom et flertallsvedtak I daværende året og bysutvalg at her skulle bli parkeringshus. Og, men parkeringshusmotstanderne ga seg ikke. De forteller litt om striden at de sa parkeringshus, de kalte for Styggedalen. Og de som ikke vil ha parkeringshus, kalte for Fagerdalen. Så forteller også litt om striden den gangen. Men parkeringshusmotstanderne, som jeg selv var en natt, Vi gjorde en liten kjennestek, vi fikk en parkeringshusmotstander inn I parkeringshuskomiteen. Og derfor saboterte vi hele greia. Enkelt og greit. Senere så det en kar som heter Oddvar Kjølseth. Han ganske gammel og skrøpelig nå, men på dugnad så fikk han satt I stand mye av området her. Blant annet har jeg sett noen av disse naturskiltene som beskriver treslagene I dag her. Vi stier litt bro, vi ser en liten bro over bekken der blant annet, og stier rundt, det fikk han rydda. Og få på plass også disse her informasjonstavlene som her nede. Nå det jo ingen tvil lenger om at Bekkedalen, den lille biten vi snakker om her, det jo en umistelig perle for bydelen som alle blitt glad I. Det noe Årvolddammen og bekke der som så ut der nede den fortsatte akkurat på samme måten oppover her som en sånn lausmukla videre oppover her hei hei så kom rød der veien over her stemningen som vi bare kalte den her for I gammel tid og man trengte en oppsamlingsdamm I hovedbekken her sånn for å samle opp plommene dersom det var veldig mye nedbør Snikende urte, men ikke snikende syklister. Og her var det også da fine mulighet kunne lage en badedam, og som vi ser, det jo flink. Men nå om dagen så en god del diskusjon om badedammen der, som sikkert noen av dere har fått med dere. Anlegget unna her, Hovenbekken går jo under, den fylles på I stedet for rent Marlandsvann her, så det jo rent vann her hele tiden. Men det lekkasje mellom da badedammen og Hovenbekken under her, dårlig rør. Så I år så hadde jo ikke bymiljøetaten og vann- og avløpsetaten lyst til å tenke å fylle opp vann her I det hele tatt for den store lekkasjen. Men det ble jo store protester på det der, så fikk jo med enkle utredninger, så det ble jo vann I året likevel. Men det også planer her. Man går og klør seg litt I huet. Ikke noen avgjørelser har tatt. Men ryktene har gått. Noen studierapporter har gått litt rundt omkring. Og folk frykter at de skal miste badet. For en av de tingene som planen her, det at å åpne Hovedbekken videre. Og føre Hovedbekken igjennom her sånn. Men så har folk hørt om det I Bjerkedalen, at det så mye forurensning I Hovedbekken, at det kanskje da forsvinner badedammen går. Og store, store reaksjoner på akkurat det der. Men andre undersøkelser igjen viser at Hovedbekken ganske rein her oppe. Så det neppe det problemet. Så der vil det sikkert antagelig, jeg vet hvor langt de har kommet, men man vil det sikkert fortsette med å ta grundige vannprøver for å finne ut om Hovedbekken rein nok til å kunne ha en badedam her fortsatt. Og det koster også Oslo kommune veldig, veldig mye at det hele tiden går rent drikkevann igjennom her.
Og det byen må bli jo bare større og større. Det flere og flere husstander som skal ha drikkevann. Så da det også en sløsing, kan du si, med drikkevann man gjerne vil unngå. Så det også en årsak til at man vil ha overdekker igjennom her i stedet. Et hav noe beplantning i øvre enden her som virker litt rensende på vannet. Men ikke noe avgjørelse tatt, men dette her det som nå diskuteres. Både sentralt i Oslo og som var lokalt i bydelen, så har dette skapt en del diskusjoner. Og også Hovedbekken videre oppover, der ballsletter, det ser vi jo snart at det opparbeidet både med ordentlig kunstgressmatte der oppe, det ballsletter videre oppover, man stiller seg spørsmål, vil det kunne være plass til Hovedbekken imellom dette her på noen måte, slik at man heller ikke da ødelegger for idretten. Men her intet sagt ferdig, men det iallfall veldig, veldig spennende, synes jeg, det som skjer. Personer som jeg synes det morsomt, at hvis Hovedbekken rein nok, at vi kunne få en liten bekk inn her i stedet, og snike den innimellom bortover sletta bortover der, hvis det en mulighet for det. Men det jo fire bekketilsig som utgjør Hovedbekken. Og alle de bekkene de møtes i det området vi her nå. Oppå der har vi Årålåsen med da bekken fra Glassberget. Som kommer ned her og som da går under hele grøntanlegget her. Så har vi da bekken som kommer via isdammen. Den kommer fra Linderudseterhøydene her oppe. Og så kommer bekken ifra Kapteinsputten, Kapteinsmyrene ved Linderudkollen, det den som har mest vannføring. Den som har jo noenlunde trygg vannføring hele tiden. Den kommer da inn under Årvollskolen, bebyggelsen der, som vi skal passe inn ganske snart, under Oslo Østre Skyttelags bane, og kommer også fram her. I tillegg så kommer da et bekkeløp ifra Grefsenkleiva. Opprinnelig så var et bekkeløp fra Trollvann, men der kommer omtrent aldri noe vann ut. Men fra Grefsenkleiva, området der, så kommer det da en bekk som møtes i området. Og så jo da dette spørsmålet med å åpne bekken. Og det som jo da mest akkurat, det jo da den glassbærbekken, og så lagt den langs etter her på en eller annen måte. Men siden den har stort sett bare vannføring om morgen, og når det har regnet en del, så det da snakk om å overføre på en eller annen måte bekken som kommer via isdammen, som mer sikker vannføring, da til den samme bekken, sånn at det da blir en stadig en viss vannføring i denne her. Her er jo ikke plutselig så lett å åpne bekken her, kan vi se. Her så kan vi bare nevne at den barnehagen der som provisorisk, det da Kilden barnehage. Det ikke en kilde akkurat i området her. Den ligger i enden av Kildeveien, og Kilden den ligger her i motsatt enden av Kildeveien, i nærheten av Måns Øvingsplassen. Men i hvert fall så har vi også noen gamle sivilforsvarsbygninger som er fraflyttet, og det meningen at de skal da ombygges da til barnehage, og så forsvinner da den provisoriske. Ja, hadde dere vært her for 70 år siden nå, så har vi blitt blaute på beina av å stå her. Vi står omtrent midt i Halsnesdammen, som også var opprinnelig en isdamm. Den var da lagt i bekken som kommer da ovenifra dalen der, bak skyttelaget der, og så kommer da denne under den her vi står nå. Og den ble stengt som isdamm på grunn av at det var en del forurensning her, for at det her var en stalldyr, her var det hester. Så vannkvaliteten ble ikke bra nok. Og resultatet var at man flyttet iskjærvirksomheten da opp til isdammen der vi kommer. Og det kom jo opp dit sånn rundt 1926, og det har sikkert hørt flere av dere begrepet øvre isdammen nå, så da har det liksom nedre og øvre isdammen. Bebyggelsen vi har røket rundt her, den har også en historie. For dette er ungdommens selvbyggelag, og det blant av de aller første bebyggelsen til ungdommens selvbyggelag. Bygget på den tida da navnet ungdommens selvbyggelag virkelig hadde en mening, for her var det selvbyggere etter krigen. Boligmangel etter krigen gjorde at en del folk tok egne grep. En hadde en hammer, og en annen hadde en sag, og en hadde en lastebil. Noen var snekkere, noen var rørleggere og forskjellig. Og man brukte det man hadde, man brukte kunnskapen, gikk sammen og bygde da boliger på dugnad. Her var det om å ha 1000 dugnadstimer for å kunne få seg bolig her.
Og innskuddet den gangen i 1952, det var da 4000 kroner i området her. Det ble bygd fire tilsvarende boliger borte i Lyngåsveien på Kjelsås, men de blitt privat etter hvert, så dette her nå det eldste av Ungdommens Selvbyggelags borettslag vi har her. Og disse kom da rett etterpå, det var bare et år etterpå og sånt, og det samme med de øvrige boområdene her. Omtrent alt du ser av blokker, er litt eldre blokker rundt her også, det da Ungdommens Selvbyggelag. Ikke på toppen, det det andre. Det vel ikke så veldig mange i dag som tenker på at is, naturis, skåret opp fra sånne kjern som dette her, var en tid Norges nest viktigste eksportartikkel. For før, man hadde ikke kjøleskap, men like stort behov for å holde kjøtt og melk og medisiner og hva det måtte være å holde det kaldt, man hadde isskap i stedet. Og i det isskapet, der la man inn i isblokk, og så holdt det der kanskje en uke eller to. Og så var det å skaffe en ny isblokk. Og alle restauranter, hoteller, sykehus, men også mange privathusholdninger, de hadde jo da iskap. Og det var da etterspørsel etter det, over Europa, USA, Asia, så var det etterspørsel etter naturis til iskap. Så derfor rundt hele Oslofjorden og helt ned til Kragerø, så var det mange, mange, mange isdammer, mange som levde av dette. Og vi har jo gått da forbi to tidligere isdammer til i dag, Bjerkedal, Halsnesdammen, og kommet nå opp til isdammen. Det var en ganske stor prosess å produsere denne isen, for at vannet måtte jo være da rent. Det var en ting. Den engelske dronningen Victoria skulle kunne lese The Times tvers gjennom isblokka, så det var ikke noe kusle her, nei. Og når vinteren kom, så måtte isen holdes ren for snø. Her leide de inn hester og fikk dratt snøen opp på sidene. For hvis snøen ble liggende, så ble isen for dårlig. Så for å få ordentlig kvalitet, så måtte da isen være rein for snø. Når det kom ut til slitten av februar, mars, så var det til å begynne å sake opp til isblokker. Man hadde en sag, den står ikke råd til å se nå, men innunder da, den garasjen der, så er det et lite tilleggstag. Der står da den gamle saga som de brukte her. Man skar seg ikke helt gjennom isen. Men man kom et stykke ned, og så brukte man håndsag resten. Og de isblokkene, de ble da heist opp her. Man hadde en kjerrat som da like bak de som sitter der borte. Den stod opprinnelig her. Det var da en maskin som trakk da isblokkene opp fra vannet. Og så hadde de en glidebane nedover her. Og så var det da et islager i et gammelt steinbrudd like nedover der. Og man la da dette her masse sagflis rundt dette her. Og da tinte ikke den isen, selv om det ble både vår, sommer og høst, og man kunne da levere ut is til kundene hele året. Opprinnelig så hadde et ismagasin helt nede ved Duglasveien, så da var det mer transport, men det ble da modernisert, kan man si, etterhvert, med da islager her. Som en sånn kjerringa mot strømmen, så holdt det på her helt til vintersesongen 67-68 med å skjære is her. Grunnen til at de kunne holde på så lenge, det var fordi at de hadde en nisje, og det var da fiskeforretninger, med da fersk fisk i kasser med isbiter i. Og det gikk vel også da noe til barer og sånt og rundt omkring, whisky on the rocks. Det var lenge også at det også var da en liten vare det også. Men så, ekteparet er en familiebedrift der, familien Høvik. Så ekteparet som drev med dette her, de ble jo gamle etter hvert døde. Han har fire barn som da har vokst opp her, men som har flyttet ut, og plutselig i dag så lå isdammen for salg. Hva skulle de da gjøre? Vi begynte å mase på kommunen, men kommunen var ikke særlig interessert, men de har laget en veldig effektiv aksjonsgruppe med forskjellige folk fra forskjellige organisasjoner, foreninger og sånt, blant annet Oslo Elveforum, da, som står bak turen her i dag. Byder Bjerke var med, og sånn som Lillomarkas venner, Speideren, flere andre,
sto med I den foreningen, trakk I samme lag, og drev på, ga seg ikke, og til slutt så sa kommunen, ja, all right, de kjøper isen. Eiendoms- og byutviklingsetaten eier stedet. De har fått lagt inn da vann på kloak her, for det var bare dukket anlegg her tidligere, og drikke og vann var fra en kilde nede I isdammen her. Så det holdt ikke til publikums formål, så I utlyset der oppe så det da moderne toalettanlegg, KC-anlegg. Bygningen her var I dårlig stand, både den ene og den andre. Det jo ganske naturlig at det var det. Men gjennom Groruddalssatsing, Groruddalsmidler og midler fra Sparebankstiftelsen og sånne ting, så har man fått restaurert bygning etter bygning. Hovedhuset der, det utleiebygning nå. Den et lys der, det kanskje folk fra oss som har der, eller så kan man også titte inn I der det går da an. Og den grønne bygningen der, det var også der et bolighus, der bodde en familie på fire inni der. Der et rom blitt museet med gjenstander, mens resten prøvd også da satt I stand ganske likt sånn som det var. Jeg har nøkkel, og det lys inni der, så det går an å, vi skal låse opp, så det går an å titte inni der for de som vil det. Der hus I forskjellige redskaper som brukt I forbindelse med virksomheten her, og bilder. Den lagerskuren som nærmest der sånn, det bare en lagerskur rett og slett, men det her, man tok det man hadde, kunne få tak I. Penger betydde mye, man hadde ikke råd til å bygge nytt. Og det lille bolighuset var jo da opprinnelig noen sommerhytter som ble flyttet inn. Så det lagerskuret, det kom fra et annet sted I byen, og skulle transportere det hit, så var det så tomt at man hadde sandsekker opp for skjermene til lastebilen, og så kom det inn det opp. Lille bygningen på toppen der kalles bare for hønshuset, for det var hønshus I mange år. Men det var ble satt opp en kar som arbeidet I steinbrunnet rundt her, og drev også noe sesongarbeid her på isdammen. Og det også da satt opp av et par nedrivningsplanker. De altså satt I stand også mest mulig sånn som så da han bodde der. Når man kommer inn så ser man at det forskjellige farger på veggene og sånt, og utenfor at det kom fra forskjellige bygninger. Og litt om den møblemangen som han trolig hadde noe I likhet av den gangen. Dessverre så det ikke lys oppå der sånn. Hvis det noen som ikke redd for å snuble I terrengen, så kan det låse opp, men jeg vet ikke hvor mye dere ser inni der nå. Men I hvert fall, det bydel Bjerke som forvalter stedet her nå. Bymiljøetaten av skogen og vannspeilet, men det bydel Bjerke som forvalter stedet og holder da I stand her, sammen med Isdammens venner, som da en sånn idealistisk organisasjon, eller forening da, som også har bygd en veldig flott opplevd naturlekeplass her oppe. Her det mange arrangementer I året nå. Folk møtes og koser seg, som ser like fort på her. Så her det veldig lite på dette stedet. Det blitt akkurat det vi drømte om, vi som sto på det der. Ikke sant, Karsten? Jo, ja. Ja. Karsten var jo en av de som virkelig sto på dette her, og fikk dratt med oss andre. Ja, absolutt. Så vi fikk det til. Akkurat som vi håpet på. Men I hvert fall, vi har et hefte som Karsten har skrevet, som kommer til 2010. Og det om Håvindbekken, en før- og nå-vandring langs det gamle bekkedraget. För alla. Ja. Så det var ett lite och så först där I ska vi se, nu måste jag bara se om det är riktigt.